Hallo! Det emnet som skal starte med i matematikk nå er personlig økonomi. Og første del av det emnet er lønn og skatt. I denne videoen her så blir det ganske kort innleying. Det blir ikke alt for mye detaljer, det blir veldig kort oversikt over de viktigste ordene og omgrepene, og så kort oversikt over utrekning av lønn og skatt. For å lære å rekne ut skatt og lønn, så er det noen ord som er viktige å skjønne. De viktigste er disse her, bruttolønn, nettolønn, trekkgrunnlag og skatt. Og jeg skal forklare disse ordene underveis nå, mens jeg viser utrekning. Da skal jeg flytte meg selv litt først, så dere ser alt. Bruttolønn, det er de pengene som arbeidsgiveren betaler deg. Altså det som arbeidsgiveren betaler ut. Og så er det en del av det som forsvinner før de når frem til din konto da. Blant annet skattetrekk, skatt, det er penger du må betale delvis til kommunen og delvis til staten av inntekten din. Det er det som kalles inntektsskatt. Og det du setter igjen med, så du faktisk får inn på konto eller opp i handa, det er nettolønn. Så forskjellen på bruttolønn og nettolønn, nettolønn, det er før og etter skatten er trekt. Hvis vi ser litt nærmere på hva det er disse her, bruttolønn, måten det kan bli reknet ut på eller bereknet, det er nå for eksempel timelønn. Der du får for eksempel 300 kroner per time, og så vet ikke du helt hvor mange timer du skal jobbe på forhånd, kanskje. Du kan få fast månedslønn eller fast årslønn. Da er det bestemt på forhånd hva du skal få utbetalt, og akkordlønn med er noe annet. Skattetrekk, som jeg sa, så er det det du må betale til kommunen og staten, litt til hver, av inntekten din. Hvor mye skatt du skal betale, det varierer. Og hvordan det blir beregnet hvor mye du skal betale, det er hovedsakelig to måter det kan skje på. Det er et prosenttal, for eksempel, du skal betale 30% av bruttolønnen din til skatt, eller en tabell. De to måtene der skal jeg vise nærmere i en senere video. Og da setter du igjen med nettolønn. Der er en god del flere detaljer, og flere ord, og flere ting å lære seg om dette her. Det kommer vi tilbake til i neste video.